Se på lagen som kommer her i sort og hvitt. Det Odd, det laget i hjertet. Odd Fan TV, Alf Kåre. 2-3 mot Lillestrøm. Fire kamper uten seier for Odd nå. Hva din dom? Nei, dette for dårlig. Vi var bra det første kvarteret. Presset Lillestrøm høyt. Så slapp Lillestrøm inn i kampen. Forsvaret er under enhver kritikk. To av de skåringene burde vært unngått. Hadde Odd spilt godt forsvarsspill, så det er forsvaret ligger på. Og så er vi ikke farlig fremme i det hele tatt. Med kastet i Tobias, det er for dårlig det også. Har du noe tro på seier mot Vålinga ut fra det Odd har vist det siste nå? I cupen til onsdag? Nei, dessverre har jeg ikke tro på det. Jeg er veldig ofte optimist, men akkurat nå så er jeg skremt med det forsvaret jeg har. Og de visste at Steffen Hagen var lengst langt i skada. Da burde hente en forsterkning som gått inn på laget og forsterket laget. Ikke kjøre ned en midtbanen som er på en stopp her. For da mister vi det beste midtbanen, og da blir det dårlig. Hadde muligheten til det, Odd, å hente en solid stopper, enten ut sesongen eller permanent. Gjorde ikke det. Er det som ble feil med fasit i ånden her nå, er det du mener? Ja, det er feil. Ikke hente en solid stopper. Går ut på markedet og finne en som kan gå rett inn på laget og forsterke laget. Det blir furutnytt med Odin bak der, og så fødte ned han lekevenn. Da mister vi den beste midtbanen, og det er ikke bra. Hvordan ser du for deg høsten nå? Blir det en kamp mot... Skal vi se nedover på tabellen, eller er det fortsatt mulig å klamre seg oppover på en femte-sjette plass eller noe sånt? Nei, ikke femte-sjette plass. Vi kan prøve å holde stillingen der vi er, 10-11. Heldigvis er Stabæk og Mjøndalen svake, til dels Brann, men de vant jo nå vel liksom sist gang, så de kan komme. Jeg har tro på at Brann kommer, så vi må passe oss litt i rammet. Ok, takk skal du ha. Bare hyggelig.